2. For 8 år siden så gikk elever, foresatte og ansatte ved St. Sunniva-skolen i demonstrasjonstog for å beholde skolen. Og i dag er skolen nyoppussa, har landets beste resultater, motiverte lærere og elever. Hva var det som skjedde? Men vi fikk jo beholde skolen vår, og det var vi jo utrolig glad for. Ja. Og det var jo et stort engasjement, både blant ansatte og foreldre og elever, om å beholde skolen. For dette er en skole som betyr mye for mange, og som mange er glad i, og som man rett og slett var redd for skulle legges ned. Etter det så har vi jo fått mange søkere til skolen. Det var en periode hvor man truet med nedleggelse av skolen at søkertallet gikk noe ned. Men da alt var i orden, så fikk man opp søkertallene igjen. Så vi har hatt god tilstrømning av nye elever. Og jeg må si at engasjementet blant ansatte og foreldre har holdt seg veldig godt hele veien. Og hva har dere gjort internt på skolen for å bli enda bedre enn dere var for 8 år siden? Ja, da må du hjelpe meg litt, Torfinn, i forhold til hva du gjorde den gangen. Men jeg mener jo at skolen alltid har gjort det som man har hatt tro på. Som man mener har fungert og som har gitt gode resultater. Du kan si det verdigrunnlaget som ligger i bunn, det er jo med oss hele veien, og det er jo der. Og vi opplever å ha lojale foreldre og elever på skolen som er interessert i å ikke bare lære, men også som deler vår oppfatning av skolens verdier. Kan du si litt mer om hva verdigrunnlaget gjør for den praktiske undervisningssituasjon, eller har det noe betydning for en praktisk undervisningssituasjon? Det at denne skolen her, det var en skole som alle ville beholde. Og det henger nok blant annet sammen med at vi er en annerledes skole. Med et verdigrunnlag som ligger i bunn. Og denne vil man beholde. Og hvordan, hvorfor det? Ja, hvorfor det? Nei, altså, man kunne jo bare, det er jo mange skoler i Oslo, man kunne jo gått et annet sted. Hvorfor ble det sånn kampånd? Jeg tror de ser at på denne skolen så blir alle elevene sett av de som jobber her, og at det skal smitte over også på hvordan elevene oppfører seg mot hverandre. Det er noe vi jobber for hver eneste dag, og på en måte som ble lagt til grunn når skolen ble stiftet da, av St. Josefs-søstrene. Hvordan de var og hvordan de drev skolen. Det vil alltid ligge der. Og det er på en måte noe vi prøver. Apropos verdier og kvalitet. I august så var statsministeren her på valgkampvisitt. Hun hadde med seg 3 andre statsråd, da, så det var jo storfint besøk. Og da la han frem en plan for tidlig innsats i skolen, og hun skrev ut av deres resultater. Er det med tidlig innsats en viktig del av deres suksessformel? Ja. Vi starter med læring fra dag 1, og vi er opptatt av å stille krav og forventninger til elevene. Og vi føler at vi har et spesielt ansvar for utdanningen til barna. Vi skal sørge for at barna lærer det de skal. Men så er vi også opptatt av å sikre at barna trives og har det godt. Det handler ikke bare om det faglige, selv om det er veldig viktig det også, selvfølgelig. Men det er noe med å skape gode læringsmiljøer og et godt skolemiljø. Så trivsel er en forutsetning for læring? Ja, det henger helt klart. Kunne dere ha vært en like god skole uten den katolske måten å tenke skole på? Til det vil jeg si nei, faktisk, for jeg mener at dette verdigrunnlaget er så viktig. Det er hele fundamentet. Det gjør noe med måten de voksne møter barna på, og hvordan vi er oss, altså mot hverandre, kollegialt. Og dette med at man gir noe ekstra, og det at man er opptatt av at alle barn er like viktige, uansett hvem de, altså hvor de kommer fra, og
hvor flinke de i utgangspunktet. Mm. Og det ligger så det så elementært for oss at sånn skal det være. Og det så godt implementert i hver enkelt på skolen. Så for oss det så naturlig. Og jeg mener at, at vi hadde ikke oppnådd de gode resultatene uten den plattformen og til at det var det å utdanne hele mennesket veldig viktig, og det Sunniva var gode på. Vi flinke til å utdanne menneskene som går her intellektuelt, og vi stimulerer på mange andre områder også. Så ja, og vi har dyktige medarbeidere som hele tiden tett på, samarbeider godt. Hvordan merker elevene det i hverdagen? Jeg vil tro at disse trygge rammene som de setter ved oppstart av et skoleår gjør at elevene får den forutsigbarheten de trenger for å ha et godt læringsmiljø. Det at vi opptatt av å se hvert enkelt barn, og at vi mener jo, det ligger jo i verdigrunnlaget vårt, at hvert enkelt barn viktig, og alle like viktige, det gjør noe med at vi får med alle. Og da det ingen som skal falle utenom, og det sikrer oss at vi får med alle i det arbeidet vi driver med. Nei, jeg bare kom på når du snakket om å utvikle hele mennesket, for det jo et slags motto vi har. Mm. Så det jo mange ting som både mellomtrinnskor, ungdomskor, som man måtte utenom klasseromssituasjon, som et eksempel på noe som både veldig sånn sosialt samlende på tvers av trinn, og veldig utviklende på det kulturelle måten, men også religiøse måten de synger i øvre kirken. Ja, det i det hele tatt veldig flott eksempel på det. Ja. Hjertelig takk, Torfinn, Helene og Hanne. Da sier vi takk for oss også her fra skolegården på Sankt Sunniva i Oslo.